Har du tenkt på at rester av skifer kan bli til alt fra lekre fat til bark i blomsterbedet? Hei, jeg er Per Kjetil, og du ser på Minera Skiferskolen. Skifer er en ufornybar naturressurs som vi er opptatt av at skal utnyttes best mulig i vår produksjon av skifer. Men du kan også utnytte skiferen maksimalt. Hver eneste skiferbit og avkapp kan benyttes på en eller annen måte. Her gir oss det framgangsmåten på hvordan du kan lage et fat eller en lekker skiferfjør til ostefatet av en helle du har til overs, eller hvor små biter kan være både dekorativ og praktisk i blomsterbedet. For å lage et fat eller en bordskåner eller en fjøl, så anbefaler oss at du lager såkalte hogde kanter og begrenser bruken av vinkelsliper til der det er helt nødvendig. En hogd kant er svært mye penere. Du trenger en risser eller lignende, settmeisel, hammer, tomstokk og monteringslim. Mål opp størrelsen du ønsker på fatet. Riss med en ripar eller noe annet egnet langs en rettholt, en planke i fjøl eller lignende. Legg an noe under, for eksempel rissenåla eller en planke, og knekk med håndkraft. På andre siden med mindre å gå på, bruker du settmeisel. Merk av på baksida for å indikere hvor risset går på motsatt side. Legg an noe under, for eksempel rissenåla eller en planke, og slå på settmeiselen mens den føres langs sporet. Deretter høgger du av ei stripe og deler den opp i små firkanter. Dette skal bli til føten. Bruk monteringslim og lim på beina. For å lage ei skiferfjøl så er det akkurat samme framgangsmåten, så nær som i toppen ved håndtaket. Der bruker du en vinkelkutter. Små avkapp kan benyttes direkte i blomsterbed som bark. Og har du noen biter som er for stor, er det bare å bruke hammeren for å dele dem ytterligere. Skiferbark har mange fordeler. Den lagrer varme, den stjeler ikke næring fra jorda, og den forsvinner ikke like lett som vanlig bark. Håper dette inspirerte til å utnytte hver en skiferbit du måtte ha til overs. Takk for at du så på, og sjåast!